kom hit med svans, då var det jag. Det var om hösten i 1905. Nej, nej, vår dotter Charlotte nu vill jag ha mig i leta hyrdestug. Du må da få oss en arving til trona. Kvestene er litt inn i øret på dronningkona. Da var det fly til de andre og sa av helt vekk uke ikke de unna. Men du ber deg hjelp å trøste meg. Ja, da vil jeg hjelpe noen annen enn deg. Da tror jeg på det. Det er noen av syv. Men så var det en gang på fædingskur. Jeg klaga min nød og sa jeg var bringingen. Men så kjoma med doktor og bort gravid. Jeg vet at dagen ble lang og tung. Men skona har hun født seg folketunge. Men i stund så var det hjem. Og ved varmen så bar han kona noe mer. Jeg tok med meg gutten og min magre dronning. Og fôret landet som fløt og melk og honning. Det fikk oss hus i Drammens vei nummer 1. Ja, god plass vil jeg si, for å stille jeg helt til det. Egentlig, det er ikke noe dyrt. Og kvallene føler seg bedrekig. Røster jeg meg i den kommunen i baren. Mens jeg smekker dere på. Den forsker!